I denne videoen skal jeg prøve å gi litt bakgrunnsinformasjon om en type teknologi på nettet som kan gjøre det enklere å kontrollere informasjonsflyten fra ulike kilder vi får informasjon ifra. RSS blir vanligvis oversatt med Really Simple Syndication, og er en teknologi som blir brukt til å publisere tekster som ofte blir oppdatert, som for eksempel tekster og informasjon fra nettaviser og blogger. Den teknologiske løsningen du bruker for å lage en blogg og nettaviser du leser ifra, kan da velge å bruke RSS-standarden på nettsidene sine, og jeg skal i det følgende prøve å illustrere hva det kan bety i praksis. Svært mange av oss leser for eksempel aviser på nettet, og mange av oss har også noen blogger vi følger med på. En måte å holde seg oppdatert på disse nettsidene på er ved å lagre bokmerker over de ulike avisene og bloggene vi leser, og så sjekker vi de her bokmerkene med jevne mellomrom. Jeg vil for eksempel gjerne ofte lese Sporten på VG sine sider, men lokalstoffet for Sandnes vil jeg gjerne ha fra Stavanger Aftenblad. Jeg vil ha nyhetsoverskriftene fra Aftenposten, og jeg følger med på en annen blogg som jeg finner interessant. Jeg finner da fram bokmerket jeg har lagret i nettleseren, eller jeg husker nettadresser, får fram for eksempel VG og blar meg fort ned i sportsidene før jeg går til Aftenposten for å se om der er noe nytt siden sist, og så videre. På denne måten er det jeg som vender meg utover mot nettet og søker informasjon ved hjelp av datamaskinen min og internett, illustrert ved disse pilene her. Det RSS-standarden kan hjelpe oss med, er heller å be avisene og bloggene å sende informasjonen, de siste nyhetene, sportsoverskriftene og bloggpostene, til maskinen min, og bare når det faktisk har kommet ny informasjon. Pilene er altså snudd, siden informasjonen jeg har bedt om blir sendt til meg, og bare når det er noe å sende. For å ta imot dette trenger jeg en såkalt RSS-leser, som tar imot og ordner disse nyhetene for meg, og gir meg en side der jeg kan lese alt. Slike RSS-lesere finnes det mange av, både som program jeg installerer på maskinen min, og som program i form av nettsider som jeg lager en konto på. Som du ser er dette et verktøy som er egnet for både oss selv og for elevene i arbeidet med å sortere og organisere kilder, som er en viktig del av den digitale kompetansen vi trenger. Vi skal etter hvert se på en sånn RSS-leser som heter Google Reader.